La meg fortelle deg hvorfor du skal gå toppfotballjente. Jeg hadde veldig lyst til å reise til Oslo og satse på fotballen. Så da var Rønningen et perfekt sted å kunne begynne. På Rønningen så får du utrolig gode lærere og treningsfasiliteter. Du får en hverdag som gjør at du skaper relasjoner. På Rønningen så får du venner for livet. Det er liksom bare samholdet og spise middag sammen, spise måltid sammen, frokost. Og bare være rundt bestevennene sine hver dag, det er jo helt fantastisk. Målet mitt var jo egentlig å kunne etablere meg i toppserien. Og rett og slett bare kaste meg ut i det og prøve å ta et steg videre. Det er jo rett og slett å bare følge drømmen, og så får du et år der du får fokusert 100% på drømmen din. Så Rønningen er absolutt verdt det.